Vi er på Nordic Light, oktober 2022. Nordic Light er møtestad for elever på videregående nivå, studenter som tar høyere utdanning innenfor foto, video og kunstfag, amatører og profesjonelle, og andre som ønsker å vite mer om foto og visuell formidling. Dette skjer i Halloween-helga. Her blir vi utfordret på nye måter. Noen utstillinger er konseptuelle og åpner for nye tanker, andre utstillinger er mer tradisjonelle. Vi finner unge og eldre i fin blanding blant publikum. Inne og ute. Det skjer i Kristiansund, Nordmørsbyen med verdens eldste transportmiddel i kontinuerlig drift. Etter hektiske dager trengs mat og drikke før de sene kveldene tar til. Bak kulissen er det litt av et arbeid som trengs med mange frivillige. Og mange detaljer som må være på plass for at alt skal fungere. Teknikken må også være på plass under foredraget i Caroline Kino. Klør seg litt i hovedet, og så finner jeg råd. Kapasiteter fra inn- og utland løfter fram døme på hvordan vi bruker og forstår fotografiet i dagens samfunn. Til dokumentasjon av kriser som Ukraina-tragedien. I'm so pleased to be here with you. I'm really happy and thankful for Nordic Light Festival for inviting me from Ukraine. I'm Sergei Milnichenko, as it was already introduced. Til utforsking av medmenneskelige relasjoner og hvordan vi ser på og forstår oss selve, samfunnet og været rundt oss. Hei, mitt navn Marte Gunnarsen. Jeg stiller på årets Nordic Light med prosjektet mitt Kjære Anna, som handler om at da jeg var ung så fikk jeg påvist et dødelig kreftgen som kalles for brannkamp. Marte Gundersen er en fotostudent som bruker fotografiet til å undersøke forhold som kreftsykdom og kjønnsidentitet. For prosjektet om egen kreftsykdom og hetsing ut fra seksuell legning, ble hun tildelt tidsskrift og fotografi sin høythengende portfoliopris. Bare etter prestasjonen jeg hadde her inne i dag, så kom det en jente til meg og fortalte at hun og familien hennes har følt veldig mye med på prosjektet og lest om prosjektet i A-magasinet, Aftenposten og hjemme og sånt. Fordi for henne så har det vært veldig viktig at noen tar og snakker åpent lyst og viser visuelt hvordan det kan være å ha en så skjult sykdom da. Det å kunne snakke gjennom bilder er et viktig verktøy for meg. Fotografi er min måte å forstå verden på. Det er min måte å være i verden på. Og samtidig dele noen erfaringer og tanker og syn på verden, da. Rebecca Jafari er norsk-iransk og er fanget mellom to svært ulike kulturer. Hun kan mellom annet ikke besøke familien i fødeland til faren sin. Gjennom prosjektet sine løfter hun fram tema som identitet, multikultur og barndom, og gir oss et innblikk i hver som er fremmed for de fleste, men som angår oss fordi vi lever i et multikulturelt samfunn. Så gir en sånn festival, det gir en slags sånn boost, en slags energi til ens eget arbeid. Et tema på årets festival var fotobøker. Bøkene åpner for fakta og for sanselige reiser. I generasjoner har illustrerte bøker vist oss hvordan verden ser ut utenfor vår egen fysisk og mentale rekkevidde. Ja, for meg er det veldig kul å komme til festivalet typ Nordic Light, som er viktig, även om det ikke kommer tusentals personer, men de som kommer er veldig interesserade av det de kommer hit for. Svenske Gösta Flemming driver fotobokforlaget Journal. Han har publisert rundt 160 ulike titler, alt knytt til fotografi. Han var også redaktør for det kraftfulle og viktige fotografisk tidsskrift. Det som er bra med bøker er at de lever lenge til skillnad fra utställningar, så at man vet aldrig vem den träffar och när. Och det märker jag genom mina år att gamla böcker som vi publicerade för 11 år sedan plötsligt så kommer de fram. Den här är fantastisk, ja. Och då är det någon som har träffats av den då. Jo, men folk känner till Nordic Light. När jag har berättat om att jag ska dit så här, ja, det brukar vara trevligt, säger de.
Gary Johansson, en stillfaren men markant svensk kunstfotograf. Projektet handlar om små ändringar på menneskeskapt miljö över tid. Fotografiet är stram i formspråket och stilen är särskilt genomfört. Att vara fotograf och i förlängning konstnär, det betyder att man måste hålla på länge. Det är ingenting man gör genom att gå en workshop eller en fotoskola på en kort tid. Jag gör inte så många bilder, men jag gör bättre bilder nu tycker jag. Själva fotograferandet är ju egentligen en liten del i det hela. Den stora delen är ju ändå det här mycket med att titta vad man har gjort. Och så är det väldigt kul att de också öppnar för studenter då, som får låta komma och visa fram det de har jobbat. Så vi får pröva oss lite. Vi har samman med proffarna, eller vi är proff då. Men liksom få vara med dem stora. Det har de stora. De stora. Mitt namn är Jonas Fagren Jakobsen och jag studerar fotojournalistik på Oslo Met och jag kommer här från Kristiansund. Och jag heter Guro Astrid Mittmagli och jag studerar också fotojournalistik på Oslo Met. Jag kommer från 13 i Gudbrandsdal. I lokala till kunstföreningar har studenter fått sin egen flotta arena. Oslo Fotokunstskole, Oslo Met och Norsk Fotofagskole är till stades. Det representerar dokumentarfoto och utforskande kunstfotografi. Nej, så det är en väldigt fin möteplats hos fotografer. Och det att komma och få se på olika arbete och få lite tillbakemelding från andra fotografer i hela Norge, eller hela världen egentligen för så vidt. Ja, det är ju en möteplats och det är en plats för mycket inspiration. Mycket lärdom. Man får höra på föredrag med folk som har varit i game länge, så man får massa att lära av. Vi älskar Nordic Light. Ja. Nordic Light är en jätteviktig arena. Det är inte så mycket stora typer av festivaler i Norge eller i Europa. Men det här är ett ställe som är ganska unikt för att det här är en av de få platser där unga artister som är okända kan möta superkända artister som är på världsnivå. Man kan vara samman med dem, stå samman med dem som det här. Och man kan prata samman, utveckla erfarenheter och det är otroligt. Rektor vid Fotofagskolan i Trondheim, GT Nergård, är fast gäst på Nordic Light. Skolan är en av flera vägar för fotografer som vill arbeta kommersiellt. Och vi finns studenter från alla skolorna på festivalen. Det är en väldigt bra plats för att möta andra fotografer och bara bli inspirerande. Det är också väldigt bra för att lära av äldre folk som också har varit i branschen väldigt länge. I löpet av alla föredragen jag har haft, blivit skickligt inspirerad. Jag blev överraskad över hur många internationella fotografer som har kommit hit. Jag tycker relevance. Ja. Och här är relevance på Nordic Light Fotofestival. Han visade oss att reportagefotografi inte bara är det storslotta, men också det dagligdagse, det som vi inte ens att är vanligt. So the idea of doing this kind of project was inspired by other documentary photographers. So I love my focus is documentary, and that's what I've studied, and that's what I'm interested in, to really try to get the big picture of what a community is, and that's from the aerial view of where the highways are, city parks, the historical societies. I always love the historical society. Photography is life. Photography is everything people do. It's from when they're born, when they grow up, their children, the world around them, their vacations, their everything. Photography is everything. Kate och Geir Jordahl kommer från Kalifornien och Geir har rötter från Kristiansund. Geir är kunstfotograf och leder en festival som liknar på Nordic Light. Kate är professor i fotografi vid Foothill College i Kalifornien. I tillägg till att undervisa i visuella media är hon också en aktiv fotograf. Fotografier till bägge har fått plats på kunstgalleri och institutioner i många land. And it was just so inspiring to me as a professor of photography, as a artist myself, because I always practice what I teach, that I got to talk to young people that are so excited about their path in photography and encourage them
And I think that is some of the real importance of Nordic Light, that it brings in some of the great masters like Bill Owens, and in the past, Linda Connor and Michael Canna and other people we have worked with. And it brings in students who are younger photographers and middle career photographers that are searching for the community that we truly find here. De forskjellige typer måter å ta bilder på, da. Mm. Forskjellige perspektiver folk har på livet. Ja, ok. Jeg heter Tuva og kommer fra Averøya. Jeg heter Emma og kommer fra Battenfjorden. Jeg heter Marie og jeg kommer fra Tingvoll. Vi lærer veldig mye av å gå rundt her og se på, så vi håper jo at Nordic Light-festivalen vil fortsette. Mm. Det lærer jeg for mange forskjellige linjer, blant annet. For eksempel kunst og media. Ja, egentlig ganske mange, sånn, se de ulike bildene, se hva, de tar bilder fra overalt i verden, og så se hvordan andre har det. Mm. Både Nordic Light og Uncertain States gjør så mye for unge kunstnere. Selv om jeg ikke ung, så er det en utrolig nyttig og bra plattform for oss fotografer. Jo i Kjartans fra Reykjavik, Island, har dokumentert sin utreisetrang. Han heier på det kunstnerstyrte Uncertain State Scandinavia-prosjektet, som vi ser en mørkeromsperformance med her. Drivkrefter bak Uncertain States er Deborah Eisinger og Charlie Hay. Yeah, so we are Uncertain State Scandinavia, presenting new artists, new work here in Nordic Light Festival, and I think for us, I think it's super important to show like the new what's new, and we show a lot of young artists, upcoming, but we just mix it together with like more established photographers as well, or artists, so we can have so we can help to build up the younger photographers, so they can show work with more like famous photographers. And I think it's good for the festival, is good for that as well, because then we can mix everything, and people can have a chance to show their work maybe for the first time for a bit. Yeah, also like photography, at least for me, it's not really, not only running around with a camera, right, but a way of seeing. You look at things, like you look out into the world, and maybe like also inside of yourself. So, once you walk around the world with open eyes, you'll see things. That's seeing, like, yeah. Det prosjektet som handler om hjernen, og hvor 11 fotografer har jobbet med hvert sitt hjernerelaterte prosjekt, det ble lansert under Arendalsuka, hvor alle politikere og ministre som var til stede der var og så utstillingen. Det ble felt noen tårer, det var bilder og prosjekter som traff også dem veldig. Det er prosjekter som underbevissthet, tvangstanker, vi har fulgt en hjerneoperasjon og en pasient før, under og etter operasjonen. Vi har jobbet med demens, og så videre og så videre. Masse spennende temaer som angår hjernen vår. Hans Olav Forsang er en av våre fremste dokumentarfotografer. Han har mellom annet vært fotoredaktør i Verdensgang. Han er særlig opptatt av fortellerkraften til fotografiet. Hva er vel bedre enn å kunne ha en fotoutstilling som da representerer dette prosjektet fullt og helt, enn å ha det her i Kristiansund og under festivalen? En av fotograferne i prosjektet er David Aasen, som arbeider visuelt med temaet utvikling av barnehjerna, der han mellom annet ser på verknaden av ytre stimuli. Noe av det beste opplevelsen med dette prosjektet er å se hvordan fotografi på en helt fantastisk måte kan brukes til å nå med informasjon, i dette tilfellet om hjernen, i andre tilfeller om andre prosjekter. Fotografi er som skapt for å spre informasjon, og ikke minst berøre følelsesmessig, enten man er barn, eller man er ungdom, eller man er voksen, eller man er gammel, eller om man er politiker. Når jeg først er inne på politikk, så vil jeg bruke den anledningen til å si at
dere politikere der ute, enten det lokalt eller nasjonalt, husk hvilken skatt som her, som rammer rundt oss I Kristiansund, I forbindelse med Nordic Light fotofestival. Jeg synes jo det som veldig fint her, og det både store og små festivaler, holdt jeg på å si, og det som fint med Kristiansund, altså det jo en veldig, det jo en intim festival. Rasmus Vassli, fotograf og gallerist, festivalsjef dette året. Han mastergrad I fotografi fra London College of Communication. Og det, jeg tror det som jeg også snakket med noen her nå I år, som de synes så flott, jo nettopp det at når det den størrelsen, så kommer man jo tett på alle. Så alle blir jo kjent med hverandre, eller du møter nye mennesker og får nye kontakter, og det, for meg så det jo det en festival egentlig handler om, vel så mye som det å se på det bildene på veggen, så det jo de folkene du møter da. Nordic Light jo en veldig viktig kulturaktør I Kristiansund. Det setter jo byen på kartet. Det jo ingen, altså det en ganske unik festival, både for byen, men også for fylket, og også for hele Norge. Og det har vært veldig spennende å jobbe på et slikt nivå. Så du, selv om du I Kristiansund, så jobber du likevel på et internasjonalt og nasjonalt nivå da. Og får inn fotografer fra hele verden. Og det Nordic Light egentlig driver med jo på en måte opplevelse, men også kunnskapsutveksling. Dette sier forrige leder for Nordic Light, Lise-Kristin Kvenseth. Hun mener festivalen unik og fortjener et langt liv. Disse foredragene I festivalen som fotografen kommer og forteller om, sine historier og hvordan de jobber og slike ting. Utrolig viktig og god kunnskap som hele Foto-Norge kan komme og få oppleve. Jeg synes det nesten rart at ikke liksom flere fra Foto-Norge tar turen hit, og det det jeg håper å liksom jobbe videre med også, jo at hvorfor skal ikke alle være med? Alle skal ville komme hit, for dette liksom det viktigste som skjer for fotografi I Norge hvert år. Jeg kan vel si at uten noe av den, altså vi hadde mistet en av støtten for eksempel fra kommunen eller fylke nå da, så hadde det jo ikke vært noe festival, for det jo så stramt, vel det budsjettet at vi jo helt avhengige av de støttespillerne da. Og liksom det som skjer rundt oss nå, at vi går videre, ikke ser så mye bakover på det som har vært, det tror jeg viktig både for Ja, du ser I årets festival så har vi noen som jobber med for eksempel AI-teknologi, som har et foredrag I dag, og det jo noe som nytt, og så kan man spørre seg, ja, kommer det til bare være og så bli bort igjen, eller kanskje dette det som man kommer til å bruke om liksom I tiden fremover, og det jo, du lager noen helt nye bilder som ikke har blitt fantes eller tenkt på for bare 3-4-5 år siden, og så har man liksom samfunnsaktuelle temaer som liksom som folk veldig opptatt med. Vi har valgt å ta med noe fra Iran på grunn av det som har skjedd nå nylig I Iran, så vi prøver å følge med på det som foregår da, rundt om I verden og trekke fram. Det ikke det at vi bare skal handle om det, men man må jo trekke fram noen av de tingene som hender nå, og det synes jeg viktig da. Festivalen høydepunktet, Men Nordic Light mye mer enn dette. Nordic Light fotohus kontorfellesskap for kreative krefter I byen. Her har det arrangement for barn og ungdom, og presenterer utstillinger gjennom hele året. Huset ble også legget ut til andre kulturaktiviteter. Nordic Light setter fotografier på kartet, regionalt, nasjonalt og internasjonalt. Og nå planleggingen til festivalen høsten 2023 godt I gang.